Hallais! Og hjertelig velkommen til min kanal, jeg Knut Arn, og i dag skal vi se på lights. Lys er viktig. Er du YouTuber, skal du lage film om sitte her, lage mat, filme deg selv om lage mat, eller ja, whatever, eller om du sitter sånn som det vi gjør nå, rett frem, så trenger du lys. Lys er rett og slett gull når du lager film. På grunn av hvis du ikke har nok lys, og da må du justere opp kamera for å få lys inn til kamera, eller hvis kamera skaper lys på bildet, og da blir bildet veldig dårlig. Så derfor har jeg kjøpt Viltrox, to stykker av Viltrox, L132T, sånn ser esken ut. Den her er genial. Ok, den er liten. Den er, altså ikke liten, men er noe sånn type, oi, type sånn. Så. Jeg kan vise etterpå. Ja, vi skal jo åpne esken her soon. Det som er så genialt med den er at du kan, først kan du monte den rett på kamera eller stativ. Og du kan jo faktisk justere styrken, altså varmeverdiene på lyset fra warm til cool white. Og så kan du justere også styrken på lyset, hvor skarpt skal være. Så du kan liksom justere deg til at det skal bli bra da, enn å ha ett lys, og du kan ikke gjøre så mye mer enn å skifte pære eller ja, delvis sånn. Men for meg, som bare sitter foran kamera sånn her og ser, så holder det med å kjøpe to sånne. Hver sin side av kamera, eller en oppå kamera, en på ene sida. Kommer litt an på hvordan lyssetningen du har fra før. Og da er det best å ha et svart rom, eller mørkt rom da. Ikke noe annet lys enn kun, for da kan du justere det akkurat som du selv vil. Da kan vi egentlig bare åpne den. Det som følger med i pakka her, det er akkurat det vi har lyset. Nå kjøpte jeg med batterier. Så her har dere batteriet. Som er med, det er et 7,2 volt batteri på 4800 mAh. Usikker hvor lenge det varer, men det finner jeg ut. Nå kommer jeg til å bruke kontakt i stedet for batteri. Laderen ser sånn ut. Helt enkelt standard vanlig videokameralader. Som er med, sånn ser den ut. Her må være litt opps, på grunn av det er amerikansk utgang. Og jeg har alltid sånne, jeg kjøpte for en stund siden en sånn en. Så det er egentlig bare å smykke den rett inni, så har du da vanlig, kan bruke inne. Kamera, smykke bare kamera innpå her, og så lad. Det her, eller ja, det er vel standard, ikke noe spesielt med den her. Men ok, vekk med det. Her har vi da lyset. Skal vi se, da åpner jeg den. Altså det som står utpå her, det er det står stort sett kinesisk, men at det er 16,2 watt LED-lys, 2,2 ampere på 100% styrke. Den veier da 300 gram. Og så har den da fra 5400K til 3300K. Altså det er noe med lysvarmen og sånne ting å gjøre. Det kan vi egentlig åpne opp og se. Her har vi et type, ja, kinesisk visitkort kan man si. Den er ikke. Bruksanvisning, eller en beskrivelse av delvis på kinesisk. Ja, en bruksanvisning. Men det trenger ikke bruksanvisning altså. Det er så simpelt at det, ja, du blir flau hvis du ikke får det til. Oi. Så har du da feste. Det er da ganske kult feste, for du fester da den delen. Fester du da på lyset, så kan du se bak her, den her kan festes rett på kamera. Eller så kan du bruke det hølet i midten og feste på en stativ. Jeg foretrekker da stativ da, på grunn av jeg bruker kamera til mye. Så legger vi bare den der, og så kan vi se på selve lyset. Det er den største av denne Viltrox-typen, sånn ser den ut. Fjerner den esken, nå er esken forresten tom, så den fjerner vi. Sånn, på grunn av at den er så hvit, så sliter kamera med å ikke fokusere, men at den, ja, det blir noe gærent for kamera, men vi kan se baken. Her kan dere da se. Vi har en, er det 12 volt? Ja, 12 volt DC inn der. 12 volt DC inn, så har du en på-av-knapp.
Så har du batteri der. Og så har du display, da, justeringer av lyset. Og bak her kan dere se her, så skrur jeg da inn da universalfeste inn her nå. Vær obs på den tippen skal inn i det hullet. Skru den i sammen her. Sånn. Da, så kan vi ta og teste batteri. Jeg har da jukset litt grann. Jeg har da ladet opp det batteriet her. Det kommer halvladet fra... Kommer litt an på, men det her var for halvladet, så var det ikke lenge. Så nå skal jeg sette inn det batteriet her. Sånn, ser det ut med batteri på. Og så kan vi skru på. 2%, og det er veldig, veldig skarpt. Det er veldig skarpt. Så her kommer det litt kule, da. Skal jeg bare flytte på meg litt her, sånn. Da har du, ser dere det displayet der nå. Så nå står den på Cool White 5600K. Trykker vi en gang her, så kan vi styre styrken. Vi må ta den til Warm White, til 3300, og så kan vi gå opp til Cool White, kommer vi ta den på. Styrken er på 92%, ser jeg, den kan vi ta på, just det, vi tar på 100. Så kan du se også batteri ved siden av her. Mer. Nå er det, hvis, ja, nå ser jeg gikk litt ned, nå går på Warm, er mellomting av Warm og Cool, og så den bruker litt mer strøm, så da går batteri litt ned. Men Cool White er best, synes jeg, da, når jeg filmer. Cool White. Men jeg bruker da... jeg bruker da... Vanlig, jeg bruker ikke batteri, jeg bruker bare 12 volt ledning. Det er kjedelig å spille en film, og så går det batteri tomt, og så... Må stoppe filming og bytte batteri og lade batteri og styre og sånn, så det er ikke noe behov. Så... Sånn ser da den ut, da. Ganske cool! Jeg viser dere styrken på lyset, sånn ser lyset ut, med stativ. Lyset koster ca. 500 spenn, stativet kommer på billigste typen 50 kroner på eBay. Det er ikke noe å diskutere engang. Sånn ser du på med stativ, da. Justeringer, sånn kan jeg ta. Justeringer. Så skal jeg vise dere styrken, hvis jeg bare får, først skal jeg skru på. Der, den står på Cool White, 90% styrke. Sett den på 100% styrke, og så Cool White. Nå skal jeg må trykke her. Nå skal jeg gå ned til Warm, kan dere se. Der, den er på Warm. Det er litt vanskelig å se. Vanskelig å se via kamera. Men vi prøver igjen. Vi tar den ned til Cool White igjen. Det er skarpt. Det er fryktelig skarpt. Det er Cool White. Og så kan du justere da. Oi, styrken, hvor skarpt det skal være. Nei, det er helt genialt. Det er faktisk... Av den prisen, da. Selvfølgelig, du kan jo kjøpe et større et som har samme funksjoner, men det koster jo deretter mye mer, da. Hold på knapp. Yes, men da fikk dere i hvert fall en forklaring på lys, og hva jeg anbefaler av lys. Den her, jeg prøvde litt forskjellig, men den her var den jeg likte best. På grunn av alle justeringsmulighetene og batteri, og så kan du til og med ha egen strøm. Slippe å bruke batteri hvis man skal, ja, drive sånn som jeg driver, da. Og samtidig kan jeg ta det med på tur og bruke batteri. Så er det ikke, altså, to stykker, da blir det bra. En blir litt svagt, altså... Kommer litt an på rom og sånne ting, men to, da er det perfekt. Tre kan faktisk være litt bedre, for da kan justere ned, ja. To på hver sin side, og så ett for kun lyset, for eksempel oppe i veggen, bare for å få noe sånn atmos. Det er jo klart å si det en gang, da. Ja, få en sånn type følelse, da. Så, hvis dere skal ha lys, så anbefaler jeg da den. To stykker av den, i hvert fall. Ikke én. Da blir det bare med at dere kjøper en til etter hvert, så jeg liker å kjøpe dem en gang. Så da håper jeg dere likte videoen, så ses vi til neste gang. Ha det! Litt delay der. Ha det. Sånn, da hadde vi. Hei, rutt, rutt, rutt.